Velkommen tilbake til ny episode av Johnny Boy sitt Minecraft-eventyr. Ja, det var det. Hei, Bie. Hei, hei. Forrige episode lagde vi lag og bygning. Og i denne episoden her så skal vi jo lage noe som heter et smeltområde. En jernvarehandel, så nå har vi en dør her. Det tror jeg lagde. Jeg har åpnet litt opp. Sånn, det skal være litt sånn Skyrim-aktig. Kan du skaffe deg gris og kalle den Thomas? Sånn, og så tar vi en til av de her. Det. Bæ. Bam! Sånn. Bang! Og det her blir dritfint. Og jeg gleder meg til å vise det til alle kjenner. Her tenker jeg vi skal ha... Ja, det skal vi ha, for det har alle smeder. De har en jævla peis. Vi må ha en fin peis inni her, og da trenger vi clay. Ikke si at det drukner da. Oi. Sjan. Burde ha flere egentlig. Vi lager en crafting table her også. Sånn. Vi trenger netherrack for å starte en flamme der. En trygg flamme, med andre ord. Ser dere hvor tøff jeg er, forresten? Det er ikke mange som tør det. Oi! Nei. Sist jeg var her, så ble jeg fullstendig angrepet av de her pigsa. Det var fordi jeg hadde gull på meg. Da begynte de å løpe etter meg. Jeg tror at hvis jeg tar med meg nok gull... Nok gull inn hit... Så kommer de til å elske meg etter hvert. Ta med meg bare litt grann. Jeg tror også jeg vil ha med meg litt glowstone, egentlig. Så kan vi pynte litt tilbake på gården. Og det her er skummelt. Det her er skummelt. Jeg lurer på om det er glowstone jeg trenger for å lage lamper. Det tror jeg. Glowstone og jern. Ikke si at det er dette nede i lavaen. Neida. Sånn. Skal vi ned, så slår jeg ned det jeg har bygget opp igjen. For det å ta vare på miljøet, det bryr vi oss om her. Nå skal jeg tenne en evigvarende flamme, så røyken slippes ut i Arendal by. Men sånn er det i en industriell revolusjon. Jeg skal tilbake... Vent! Når kom det Enderman inn i Nether? Han der har rømt gjennom. Nei. Nei, han driver og snakker om en pigman. Nei! De gjør en avtale. Gjør mobsa in the real world en avtale med pigletsa. Vi må bort og se hva de driver med. Dette kan umulig være bra. Jeg må komme meg litt nærmere. Uten å vekke helvetet livet. Se. De snakker. Og der nede har de våpen og rustning. Se, han ser meg nesten. Hva er det de snakker om der nede? Hva er det han gjør her? Hva er det han gjør her nede? Nei, de har crossbow! De har våpen. Det er bodyguards! Han forsvant! Det er bodyguards. Og hva er det der borte, det hvite der? Å nei, det er en ghast her også! Hvor ble han av? Der er han. Han har sett meg! Han så meg! Han skulle aldri ha sett meg. Hør, han er dritforbannet. Han spruter inn her. Se nå. Hvor er du? Han er drit. Nei. Han er vekk! Det var ikke meningen. Hør på dere. Er det trygt? Jeg tror det er trygt.
Så jeg kom bak meg for å ta meg bakfra. Det var ikke bra. Jeg må komme meg vekk med en gang. Jeg kommer tilbake en gang. Jeg skal ta over med det. Jeg lover dere. Hei. Oi, tordner det? Ja, det tordner ute. Dere vet hva vi gjør da? Sover. Regner det enda? Oi, sånn. Nei. Ok. Jeg tror ikke jeg kan la... Nei, vent. Jeg fikk en fire charge i Nether av å gi gull til pigfolka. Så det må jeg bruke videre. At jeg kan faktisk trade med de og få bedre ting etter hvert. Kanskje at de liker meg bedre etter hvert og følger etter meg og beskytter meg. Nå tror jeg også at bricksa er ferdig laget her inne. Se nå. Sånn. Det. Nydelig. Et bål. Ja, se nå. Nå har vi to. Sånn. Fire til. Kanskje jeg må ha litt mer clay da. Det er så deilig. Hør på fuglene kvittere og synge og skrike og sånn. Det eneste er når vi skal lage Arendal kirke, så trenger vi kun red bricks, for Arendal kirke er bygd av røde bricks. Vi skal også lage fortet mitt, som jeg skal ha når vi tar over Sverige. Det er veldig mye vi skal ha tak i her. Vi må også ha en liten brønn, eller vi har jo vann. Hva synes dere burde vi ha en brønn her? Jeg synes i hvert fall vi burde ha flere ovner. Pap, pap. Sånn. Da har vi masse. Trenger ikke så mange, vet du. Kan jeg lage en til? Sånn. Nei! Det var nærme! Tror flertallet vil at jeg skal lage en liten brønn her også. Jeg er helt enig at det er mye finere. Så da henter jeg en vannbøtte. Se her, og greit. Alt er her inne. Det er ikke lange veien heller, vet du. Har jeg flere trapper i cobblestone? Nei, det har jeg nok ikke. Lager jeg et par. Sånn. Da er det på plass. Vent, jeg må se hvordan jeg lager lampe. Lantern. Iron nugget og torch. Åja, åja. Ja, for det er det vi må ha her. Gi meg deg. Sånn. Iron nugget. Oi, det her blir kult, tror jeg. Det visste jeg ikke. Jo, altså, selvfølgelig, det er ikke bare det jeg trenger. Sånn, en sånn der. Og så tar vi en lampe ned der, sånn. Oi! Og der. Ja, sånn. Se! Se koselig! Nice! Bra! Og så en brønn. Som vi kan lage her. Har jeg... Ja da, se. Sånn. Fuck you! Der. Se. Sånn! Nydelig liten brønn. Det ble dritfint. Da tror jeg det er på plass. Det jeg merker, det er at vi begynner å gå tom for mat. Jeg har jo de leadsa etter å kidnappe de lama-jævlene. Så da slipper jeg lokke til meg maten hele tiden. Så nå kan jeg bare dra de etter meg. Jeg vil ha griser og kuer. Nå må vi finne Longum gård. For det er på Longum alle gårder. Eller Haugrei. Nei, hva heter den landbruksskolen i Arendal igjen? Holt? Ok, vi må ha Holt landbruksskole. Jeg føler at gården burde være litt mer sånn i bakgrunnen her inne. Kanskje oppi her en vei? Ja, det synes jeg. Sånn inni her, kanskje. For her har vi allerede et vepsebol. Som kan være en del av det, frem til jeg finner ut hvordan jeg har og fanger de. Vepsene, så er det kanskje en fin ting å ha på gården. Se, her er det lamer også. Jeg husker det var lamer på songenperiode. Ok, det her blir nydelig. Nå skal vi bare hakke ned trær en liten stund her. Så til dere som ser på YouTube. Jeg kommer tilbake når trær er vekk, og jeg er klar til å bygge. Jeg tror at jeg har fjernet en god del trær akkurat nå. Til at vi kan lage de første innhegningene på Holt Landbruksskole. Det viktigste nå er bare å få dyra her. Og så må vi begynne på selve gårdshuset. Nå må jeg lage noen gjerder her. Nydelig! Der har vi det. Vi må også ha en port her. Da har vi innhegninger til enten kuer eller griser. Det får være det samme. Og så skal vi ha en innhegning til enten kuer eller griser her. Sånn! Det er jo dritfint! Se på det da!
Så må vi ha en inngang der. Nå er det bare å finne de dyra som skal... Faen var det. Penetrerte den nettopp. Ja, ok. Jeg håper ikke biene stikker dyra mine. Da må jeg finne dyra. Dyre. Kan jeg bruke... Oi, se! Alle dyr unntatt ku og gris er her. Kom. Du, Mr. Sau, hvor er kuene og grisene? Jeg ser kuene. Jeg ser de. Kom. Tusen takk for hjelp av biet. Halla, du, Mr. Ku. Hei. Hvor er dine venner hen? Å nei, det er der oppe. Det er et lavabar der. Å nei, det her er nylig. Jeg må komme langt unna. Det er Torsbydalen, det er. Kom hit, ku. Du skal være med på en gård. Du skal ikke misbrukes. Jeg lover deg. Dere skal behandles humanært. Eller hva kaller man det når du er dyr? Dyrgjert? Dere to skal være kjærester fra nå. Skjønner dere det? Hæ? Er dere søsken? Det er synd for barna deres, tenker jeg. Jeg vet at dere alltid har likt hverandre. Jeg har laget en veldig fin innhegning til dere, hvor dere kan leve lykkelig i alle deres dager. Jeg håper ikke dere er redde for veps. Vi skal lage land... Oi, et hold nede i jorda! Hvem er det som har stappet køller sin nede der? Dere. Å nei. Noe har skjedd. Bli der. Hallo? Hei. Hvem er dere? Hva gjør de her? Hva gjør dere her? Å nei. Unnskyld, kan vi snakke om det her? Å nei. Å nei! Det er folk fra Nyli! Det er folk som henger på utsiden av Kiwi på Nyli.